Velkommen til programmet Miraklet er ditt. Mitt navn er Svein Magne Pedersen. Jeg er evangelist og daglig leder i misjonen Jesus Leger i Vennesla ved Kristiansand, Norge. I dette programmet fokuserer vi på evangeliets to viktigste sider, helbredelse og frelse. Vi fokuserer på Gud som miraklets Gud. Hvis du er syk og ønsker å bli helbredet, eller du ønsker å få en personlig kontakt med Gud, er dette programmet for deg. Bli med oss gjennom hele programmet, for til slutt vil jeg be for deg som er syk og trenger å bli helbredet. Jeg vil også be for deg som ønsker å motta tilgivelse og evig liv. Senere i programmet vil du få møte flere mennesker som vil fortelle om sitt mirakel. Hvert år tar mange tusen kontakt med oss på helbredelsesenteret vårt her i Vennesla, Norge. De ringer, skriver brev eller sender e-post. Og mange kommer langveis fra for å delta på våre helbredelsesmøter på vårt helbredelsesenter. Du er også hjertelig velkommen til å ta kontakt. Kontaktinformasjon finner du på skjermen. Dette programmet vil bli oversatt til flere språk og sendt over store deler av verden. Vi vil sette stor pris på at du som ser på nå, tar kontakt med oss. Gå inn på vår norske eller engelske nettside. Adressen finner du på skjermen. Misjon Jesus Leger har et bokforlag, forlaget Legedom. Her utgir vi våre bøker. Her er min nyeste bok, Legende kraft. Dette er en andagsbok med alle løfter fra Bibelen om helbredelse, ett for hver dag i året. I tillegg presenteres 730 sterke vitnesbyrd om helbredelse. Dette er et kompendium med løfter og vitnesbyrd om Guds mirakler. Kjøp denne boken. Kraften i Guds ord og vitnesbyrd kan bane vei for din helbredelse. Vi utgir også et blad som er blitt veldig populært, bladet Legedom. Det ble startet for 23 år siden og har en lesekrets på rundt 200 000. 4% av Norges befolkning leser dette bladet. Her presenterer vi vitnesbyrd og bilder av syke som er blitt helbredet. Veien til frelse blir også klart presentert. Legedom kommer ut annen hver måned. Det har hendt at noen har sittet og lest i bladet og blitt helbredet. I Legedom kan du også lese aktuelle emner om tro og helbredelse. Send oss ditt navn og adresse, så skal vi med glede sende bladet til deg. Jeg har vært helbredelsespredikant i over 40 år og sett Gud helbrede mange tusen mennesker. En ting har jeg lært meg. Gud har en allsidig måte å helbrede på. I evangeliene kan vi lese at Jesus noen ganger benyttet seg av originale helbredelsesmetoder. Tre ganger smurte han spytt på den syke før han helbredet ham. En gang laget han en deig av spytt og jord og smurte det på en mann som var født blind. Dette førte til at mannen fikk synet tilbake. I boken min «Jesus helbrederen fra Nazaret» beskriver 20 metoder for helbredelse fra Bibelen. Hvorfor så mange metoder? Gud vet at vi er skrudd sammen litt forskjellig. Mange har stengte dører inn i sitt indre som trenger å bli åpnet på en spesiell måte. Dessuten trenger vi noen ganger å bli minnet om at det er Gud som er helbrederen, ikke vi. Det er han som har styringen på miraklet. Vi skal følge han og ikke omvendt. Han vil være sjefslegen. Det er så lett å begynne å stole på seg selv og begynne å tro at dette får vi til av egen kraft. Så gjør Gud det helt annerledes enn vi hadde tenkt. Han vil minne oss om at det er han alene som er kilden bak miraklet. Vi må lære oss til å være avhengige av ham. Det har hendt at jeg har gitt mennesker et vennskapelig klapp på skulderen, uten å vite at de var syke, og plutselig har Guds kraft strømmet gjennom dem og gjort dem friske. Det har også hendt at jeg har sett på syke mennesker uten tanke på at de var syke, og med ett ble de helbredet av en sykdom som jeg ikke kjente noe til.
Helbredelse gjennom et blikk, kan vi kalle det. En mann i 70-årene hadde slitasje i begge hoftene og gikk med to krykker. Han satt i salen mens jeg talte. Etterpå fortalte han meg at da jeg så på ham mens jeg talte, gikk det en kraft gjennom ham, og han ble helbredet. Neste dag leverte han krykkene tilbake på sykehuset. Jeg har ingen kraft i meg selv til å helbrede. Men Guds ånd i meg brukte et blikk til å overføre kraft inn i den syke. Apostelen Peter opplevde en gang at da skyggen av ham kom over den syke, ble den syke helbredet. For noen måneder siden talte jeg på et helbredelsesmøte. Her ble nærmere 20 frelst. Jeg pleier å be for de som blir frelst om å komme fram, slik at jeg kan få hilse på dem. En kveld kom 8 fram. Jeg tok hver av dem i hånda og ga dem et hefte om frelsen. En av dem var en mann i 40-årene. Etterpå fortalte han at han 15 år tidligere hadde kollidert på en motorsykkel og brekte høyre kragebeinet. Siden da hadde han gått med en konstant smerte i den høyre armen. Men da jeg tok han i hånda og hilste på ham, ble han momentant kvitt smerten i armen. Den brekte kragebeinet, som hadde vært løst i 15 år og ikke ville gro. Da jeg la handa mi på kragebeinet og ba en kort bønn for ham, skjedde det noe stort. Til sin store glede oppdaget han at kragebeinet var grodd på plass i løpet av et par minutter. Nå skal du få høre et vitnesbyrd av en kvinne som jeg hadde bedt for over 20 ganger i løpet av 18 år uten at noen ting skjedde. Hun hadde gitt opp håpet om å bli helbredet, men så overrasket Gud henne på en original måte. Det var leddgikt, og det verket 24 timer i døgnet. Og jeg har vært fremme til forbønn mange ganger. Så nå til slutt så hadde jeg rett og slett mistet trua på at jeg kunne bli helbredet. Men så var Svein Magne i Heddal sammen med kona si. Og jeg lurte på om jeg skulle da gå frem og bli bedt for. Men så var det en stemme som sa, nei, jeg skulle ikke gå. Og ble sittende. Men helgen gikk, og så skulle de overnatte på hotell i Notodden til mandag. Så ringte vi til dem på hotellet og lurte på om de hadde lyst til å komme og se på huset vårt og se hvor vi bodde. For vi hadde vært sammen med dem i Canada i 96, så vi kjente dem litt godt da. Og vi satt og pratet i 2-3 timer, og så når de da skulle gå, så tar Svein Magne meg i hånda og sier tusen takk for deilig kaffe og lefse og det hele, og ønsket vårt Gud velsignelse og et klapp på skuldra. Og når de da hadde reist, så reiste rett og slett smertene ut av kroppen på meg. Fortell litt bare hvordan hverdagen var med disse smertene. Ja, det verket hele døgnet. Så jeg hadde veldig mye vondt, og jeg klarte ikke husarbeid eller noen ting. Men etter at Svein Magne og Solveig hadde vært hos oss, så jeg hadde da tatt den i hånda. Og det var ikke noe mer. Så etter der så har jeg klart å slå gressplent. Så det har jeg vært ute 2 ganger og gjort for å teste om det virkelig er hold i dette, og det er det. Hvor lenge siden var det sist du slo gressplen? 15 år. Så hvor lenge har du hatt disse smertene egentlig? 1990. Så det er over 20 år. Hver dag, dag og natt. Verket det, så jeg måtte gå på sterke smertestillende tabletter. Så det har vært veldig mange tunge dager. Men nå, i februar, så har det vært bare fryd og gammel. Så det har vært helt utrolig å kan stå opp om morgenen uten å kjenne at du ikke har vondt.
I 2003 besøkte jeg Kristiansund, et besøk som ble en stor suksess. 10 år senere var jeg tilbake i byen for å forkynne evangeliet og be for syke. Der viste Jesus at han fortsatt vil gjøre underverk på Nordmøre. Snødekte fjell og vakkert fjordlandskap var det som møtte Svein Magne Pedersen da han besøkte Kristiansund på Nordmøre. Møtet ble holdt i Kirkelandet kirke, som regnes for å være Norges første moderne kirkebygg. Mange lot seg nok imponere av det flotte kirkebygget. Hva gjorde han? Han ba for ham, og vet du, han ble levende igjen, han er sagt. Han ble helbredet. Svein Magne Pedersen forkynte Guds ord med stor frimodighet, og som vanlig sto frelse og helbredelse i sentrum. Over 20 mennesker søkte frelse i løpet av helgen, til stor glede for Bodil og Helge Østergren, som sto i spissen for arrangementet. Ekteparet jobber til daglig som korpsledere i Frelsesarmeen i Kristiansund. Vi har jo virkelig fått oppfylt de forventningene som vi hadde til fulle. Her er jo mange mennesker som har blitt frelst, som har fått møte Jesus. Og det er jo fantastisk. Det er det som vi lengter etter hele tiden. Og det Guds redskap som Svein Magne er, det er virkelig spennende å være sammen med. Så vi har hatt en storartet helg. Det har vi på alle måter. Jeg synes den har vært helt super. Jeg har egentlig ikke ord å beskrive det, for det største av alt, det største mirakelet, det er når mennesket blir frelst. Og her har det skjedd så enkelt. Det har på en måte de har fått høre evangeliet forkynt, og så har de tatt imot Jesus. Og det er bare å takke og takke og takke. Så vi synes det har vært en festhelg uten like. Og folk koser seg, og det gleder oss stort å se. Så vi er svært takknemlige for at dere har tatt veien hit til Kristiansund. Vi trengte dette besøket, og vi trenger flere. Ja. Ja, du er jo med i Frelsesarmeen. Hvordan er det? Jo, mannen min og jeg er ledere her for Frelsesarmeen. Korpsledere kaller jeg det. Så vi holder jo på hver dag. Og vi har suppe, såpe og frelse. Og innimellom så får vi også be med sjele til frelse, menneske til frelse. Men det er sjeldent, eller jeg har vel ikke opplevd at det er 10 stykker på en gang, sånn som i kveld, sier ja til Jesus. Og i går også var jo det kanskje nærmere 20 som gjorde det. Så det er jo bare ufattelig, men så takknemlig, som sagt. En av de som fikk oppleve Guds helbredende kraft var Gunnhild Restad fra Tingvoll. Hun kom til møte med platt fot, men etter forbønn hadde foten fått en fin bue. Her står jeg med Gunnhild, som har opplevd et mirakel. Hva var det som feilet deg, Gunnhild? Jeg var platt fot. Veldig platt fot. Veldig platt fot? Ja. Hvordan vil du beskrive veldig platt fot? Kunne nesten ikke få et ark under. Nesten ikke få et ark under? Lå helt flatt ned på? Helt flatt. Og hvordan var det å ha platt fot? For vondt i knea og hoften oppe til ryggen. Og greier ikke å springe ordentlig fordi knea krasjer hele tiden. Så da, ja. Har du vært i noen behandling, eller? Et sår da, siden jeg var 9. Så da, det hjalp litt, kanskje? Jo, litt, men ikke helt. Så satt du der på stolen, og så satt jeg foran, og så tok jeg mine føtter opp på dine føtter. Sånn der. Og hva kjente du da? Det kjente som hele foten vibret fra side til side, men jeg så at den stod helt rolig. Og så, ja, vi skulle fortere. Sånn. Og så ble den rolig. Så var den rolig. Ja. Og så ble den helt rolig. Så ble den helt rolig? Ja. Så tok du av deg på skoen også? For en finger under. Så nå har det begynt å bli bue. Nå har du fått en bue, du får en hel finger under. Bøy deg inn og bøy deg ned, og så ta fingeren under. Hva sa du? På begge siden. På begge siden. Ja. Føles det annerledes å gå nå? Du liksom kjenner antrykket. Slettere ut, rett og slett. Og trykker litt kanskje mer på utsida. Og så er du ikke sliten midt under foten, der som du har vært sliten før. Ta og gå ned over her et litt 10 meter og kom tilbake. Se hvordan det går. Hva sa du? Hvordan kjentes det? Lettere å gå. Du kjenner at noe har skjedd? Mm. Håvard Aukan kunne glede seg over at nakkesmertene forsvant.
Nakken hadde vært stiv det siste året og kunne nesten ikke beveges. Jeg kjente bare det at en svenn la hendene på så banen for meg. Og så kjente jeg det at det ble så varmt. Og den varmen den slo så ned, så det ble helt annerledes. Jeg kjente med en gang at her er det noe som har skjedd. Så jeg har ikke kunnet gjort sånne bevegelser før som jeg gjorde noe i kveld. Svein Magne Pedersen besøkte også Kristiansund i 2003. I løpet av helgen vitnet Emilie Kristensen om hvordan Gud helbredet henne den gangen. Jeg hadde veldig sterke smerter i halsen. Det var kronisk halsbetennelse. Og så hadde jeg veldig mye smerter i ryggen, for jeg jobbet som hjelpepleier i mange år. Og det var jo ikke så lett mange ganger med ryggen. Og når det gjelder halsen, da, så var det vanskelig mange ganger å få sove, for det var så ofte vondt i halsen. Men da bare kjente du noe spesielt? Jeg ble bare helt helbredet med en gang. Det gikk bort med en gang. Så ja, og det er jeg kjempeglad for. Og det holdt. På møtet i Kristiansund møtte vi også Ebba Holm. Hun og mannen var en av de som tok en beslutning for Jesus. Ebba delte også sitt vitnesbyrd om hvordan hun ble helbredet foran TV-skjermen i 2003. Vi ser alltid på Holmgang når det var, og der ble det slik da at de hadde en Svein Pedersen der, ja, som skulle be for folk. Og det tenkte jeg at nå er det min tur. Da prøvde jeg. Og da la jeg hånda på TV-en, og andre hånda bak på ryggen der smerten var. Og plutselig så prikket det i hele kroppen, og det var noe som skjedde. Og jeg kjente ingenting dagen etterpå. Jeg tenkte kanskje at det kommer at, men det gjorde det ikke. Så jeg har nå gått 10 år da, uten å ha hatt vondt akkurat i nedre søylen. Så det var over 40 år med smerter, men nå ble det borte? Ja, nå er den borte. Guds lov og tak og pris, sier jeg. Ingen som er gladere enn meg. Vi får stadig rapporter om mirakler og helbredelser. Her er et eksempel. En høstdag i 2010 holdt en mann på å bygge et hus på et sted utenfor Bodø. Han bar på en tung sekk opp en stige, trådte feil og falt ned av stigen. Dette førte til at han fikk en alvorlig kompresjonsbrudd i ryggen. Siden da ble hans bein kraftesløse. Han trengte gåstol. I mai 2012 hadde jeg møter i Bodø som ble arrangert av bykirka. Mannen trengte hjelp til å komme seg inn på møtet. Da jeg ba for ham, kjente han en intens varme som strømmet inn i ryggen og beina hans. Gud helbredet han momentant og ga han styrken tilbake i kroppen. Nå trenger han ikke lenger gåstol. MR-røntgen viser at han er helt frisk i ryggen. Fysioterapeuten er forbløffet over det som har skjedd. Nå drar han på sykkelturer og går på turer ute i det fri. Vi priser Herren for det som har skjedd. Mange av dere som ser på dette programmet er syk og ønsker at jeg skal be for dere. Jesus vil at vi selv skal ta initiativet til vår helbredelse. Han ønsker at vi skal komme til ham med våre sykdommer. Han er interessert i å helbrede alle slags sykdommer og lidelser. Jesus sa, «Kom til meg!» Han sa også, «Meg har gitt all makt i himmel og på jord.» Bare Jesus har kapasitet til å si til en hel verden med millioner av syke mennesker, «Kom til meg!» Som allmektig har han en ubegrenset kapasitet. Mange spør, hva skal jeg gjøre for å bli helbredet? Svaret er, velg å tro på Guds løfter om helbredelse. Ha et åpent sinn og forvent at Gud skal helbrede deg. Ta imot helbredelse ved at du nå ber sammen med meg.
Hvis du er i stand til det, kan du i tillegg utløse din tro ved at du legger din hånd mot min hånd på skjermen. Nå skal jeg be for deg. Vær åpent for et mirakel. Jesus, takk for at du gjennom ditt ord gir oss tilbud om helbredelse. Takk for at du på korset betalte for alle våre synder og sykdommer. Nå bryter jeg sykdommens makt og befaler den å forlate den psykes legeme. Alle former for kreft, astma, grønnstær, gråstær, hørselsproblemer, plattfot, alle hjerteproblemer, kols, sukkersyke, fibromyalgi, leddgikt, prolaps, slitasje, ulcerøs kolitt, kronsykdom og alle andre lidelser. Takk for at du vil helbrede syke i dag, enten det skjer straks eller det kommer etter hvert. Amen. Etter rundt 40 år i denne tjenesten er min erfaring denne. En helbredelse kan komme fort, eller den kan komme over tid. Og noen ganger må vi be flere ganger for at noe skal skje. Gi aldri opp. Ta kontakt med oss hvis du blir frisk, eller hvis du ønsker mer forbønn. Kontaktinformasjon finner du på skjermen. Til slutt vil jeg be for deg som trenger åndelig helbredelse. Du ønsker å få tilgivelse for dine synder og bli frelst. Kanskje lurer du på hva du skal gjøre for å oppnå denne kontakten. Det er fire ting du trenger å vite for å kunne ta imot Jesus i ditt liv. Nummer én. Vit at Gud er glad i deg. Bibelen sier, men Gud viser sin kjærlighet til oss ved at Kristus døde for oss mens vi enda var syndere. Dette til tross, vårt rulleblad er ikke godt nok for Gud. Punkt 2. Vit at din fortid er et hinder. Vi har alle mange ganger brutt Guds bud om sannhet, kjærlighet og renhet. Gud er uendelig god, men han er også pinlig nøye, hellig og rettferdig. Bibelen skildrer Gud som dommer. Som en jordisk dommer må også Gud dømme lovbrytere. Synd og synderen må dømmes. Bibelen sier, han lar ikke den skyldige slippe straff. For det tredje, vit at det finnes en redning. Guds eneste sønn, Jesus Kristus, var villig til å rydde opp i rotet. Han forlot himmelen og ble født som et menneske. Siden han var Guds sønn, kunne han leve et helt feilfritt liv. På slutten av sitt liv ble han fanget og dømt til døden, selv om de ikke fant noe skyld hos ham. Mens Jesus hang på korset, brukte Gud Jesus som skyteskive for sin vrede over vår synd. Straffen over alle våre synder rammet ham, som var totalt syndfri. Bibelen sier, straffen lå på ham for at vi skulle ha fred. For det fjerde, vit at du må ta imot Jesus personlig. Takket være Jesus er alle mennesker potensielle himmelborgere. Men bare et fåtall har tatt imot fribilletten til himmelen. Jesus sier, se, jeg står for døren og banker. Om noen hører min røst og åpner døren, da vil jeg gå inn til ham. Det tar bare sekunder å be Jesus om å komme inn i vårt hjerte. Nå skal jeg hjelpe deg til å invitere Jesus inn i ditt liv. Be etter meg, høyt eller stille. Jesus, jeg har syndet imot deg og trenger å bli frelst. Jeg tror at du på korset betalte for mine synder. Du sto opp fra de døde og lever i dag. Nå vil jeg vende meg bort fra min synd og be deg om å bli sjefen i livet mitt. Kom inn i mitt hjerte i dag og tilgi meg alle mine synder. Jeg vil leve resten av livet for deg. Takk for at du har frelst meg i dag.
Amen. Gratulerer! Hvis du ba denne frelsesbønnen, vil vi gjerne sende deg et frelseshefte. Vi har det på norsk og flere andre språk, blant annet spansk, portugisisk, russisk, arabisk og engelsk. Ta gjerne kontakt med oss snarest. Kontaktinformasjon finner du på skjermen. Da gjenstår det bare å takke for i dag. Vi ses i et annet program. Gud velsigne deg. 5 Minutes to Heaven, a tract by Svein Magne Pedersen. This colorful tract of 10 pages describes the way of salvation in 5 points. It only takes 5 minutes to get saved, because it takes only 5 minutes to read it and pray the prayer of salvation. You can give it to others you personally come in contact with.